Ok, folkens, velkommen tilbake til en ny Call of Duty-video. Vi skal fortsette der vi slapp. Vi skal rett og slett angripe og prøve å ødelegge fabrikken til Barco, der han produserer denne giftige gassen som det har vært mye snakk om gjennom spillet. Har dere ikke sett tidligere episoder, ønsker å se dere opp for å være oppdatert på storyen, så ligger det link til spillelisten i beskrivelsen under denne videoen, så gjerne sjekk det ut. Vi tar oss og starter game. We are moving in. Jeg er ganske imponert over hvor lang den storyen er. Jeg hadde ikke forventet at det skulle være så lang på et såkalt multiplayer-spill som det her. Men ganske bra story, synes jeg faktisk. En del kule missions. Ok, laser marking, det har vi vært med på før. Jeg er usikker hvor vi skal gjøre det da, men... der vet du! Der fikk vi det! Så har vi... Det ser ikke ut som det sitter noen der oppe nå. Jeg føler at det er et veldig risky mission, liksom. Midt inn i Russland her, plutselig kommer den hele russiske hæren på oss her. Ta den. Jeg føler jeg bare springer rundt på den pinnen her, gjør egentlig ingenting. Prøv å ta helikopter igjen. Da fikk vi det. Drone er effektivt, altså. Det er genialt. Prøv å snipe litt her, da. Ok, den er klar. Jeg tror vi tar helt hårene, jeg. Der røk tanksen vår. Nytt helikopter. Reload, please. Er det der russere, eller er det, hva er det som kommer? Vi satser på at det var russere som var der. Ok, la oss fortsette. Har jeg bare sniper her, eller har jeg... Nei, det har jeg ikke. Jeg ble litt sånn sjokk av den granaten, men greit nok. Skjønte ikke helt hvor han egentlig smalt på meg. Ok, vi får bare jobbe oss oppover her. Bruke litt mer av det vi også. Shit, det var mange. Kom igjen! Nå kommer jeg til å dø hvis jeg ikke kommer vekk. Flytt dere, flytt dere, flytt dere. Det er intens. Vi får bare ta en til. Bare prøv å ta hele den bunkersen her. Jeg er ugevist oppe. Kom igjen. Nice. Det er folk bak her. Er det faktisk folk bak her nå? Er det det som skjer? Skjønte det var et eller annet. Ok, bare prøv å spurte bort her nå, se om vi bare får tatt
Da har vi den. Da er det egentlig bare å bevege seg videre opp igjen, oppover her, folkens. Jeg vet ikke om jeg går riktig vei nå da, men vi finner sikkert ut av det. Her er jo fabrikken, vet du. Der har de snipere. Jeg er usikker på om vi kan bruke droner her, men vi kan jo ta oss og teste. Marked! Holy crap! Vet du hva vi gjør? Vi tar RPG'en her. Jeg trenger å heale. Åh, det er så kaos. Jeg må bare prøve å konsentrere meg. Holy shit, ok. Da var den tom. Jeg vil gjerne ha tilbake det andre våpenet mitt. Før vi går videre nå. Hvis vi skal inn på fabrikken, så vil jeg gjerne ha det våpenet. Ja, det. Hvor var det jeg la det våpenet hen da? Var det her? Var ikke den der heller? Åh, jeg hadde jo det superbra våpenet. Hvorfor kastet jeg det? Jo, fordi at jeg måtte skyte ned helikopteret. Det var det som skjedde. Kanskje noen andre har tatt det? Never mind. Vi får bare gå uten da. Vi har sniperen i minste. Nei, der er det. Åh, fullt attachment på den der. Dritt deilig. Ok, ja, vi skal gå inn her. Echo team, this is your start line. Find your way to Nikolai for the charges. Ja, det kan faktisk hende han gjør det. Ok, vi var på vei inn i fabrikken her. Det er Fabric. Holy shit. Hvorfor kan du ikke ta ut de lysene da? Ok, jeg har ikke peilen hvordan de klarer å treffe meg der. Jeg lå jo helt inntil den tanken, men greit nok, sånn er det. Vi prøver på nytt. Nå ser jeg. Åh, kom igjen! Det er en eller annen som sitter og treffer meg virkelig mye. Ikke oppi der. Ikke det han der?
Ah, det sto en der oppe, det var sikkert han. Han så ikke jeg i det hele tatt. Kan jeg... Kan ikke gå opp der. Ah, skyt han da! Åh, er du dum? De er så dumme, de da, som er med meg. Til og med mer dumme enn meg. Ok, move. Det er litt mer spesialstyrka, de her. Dammit! Vi står i vinduet på baksiden der. Bare vente litt. Opp igjen. Der fikk vi deg. En til. De har ganske strategiske passeringer her, så det skal de ha. Tror det er tomt. Men nå minker på kulene mine, altså. Jeg skal nettsjekke opp, det kan hende det ligger ammo eller et eller annet. Jeg tror ikke vi trenger å terne på den fabrikken, eller eksplodere den. Det gjør at den kommer til å brenne ned seg selv. Alright, la oss fortsette. Shit da. Imponerende fabrikk de har kommet med her. Se på det der da. Ok. På tide å plassere the bombs. Ok. Load the furnace, the rest follows. Correct. Don't lose it. Why help us? Barkov is a stain on my country. It will not stand. Спасибо, Николай. Ja, en kult. Hope so. Men jeg har lite ammo, folkens. Er det ingen som tenker på det? Er det ingen som tenker på det? Tre skudd igjen. Jeg må bare ta et annet våpen her. Jeg må bare ta et annet våpen her. Kan vi ta noen av dere? Shotgun, prøv det da. Nei, det gikk jo ikke så veldig bra. Det gikk ikke så veldig bra. Kan jeg på night vision? Nei. I have to reload, og jeg trenger ammo. Jeg vet ikke hvorfor jeg trykte på den, vi må bare se hva som skjedde. Holy shit! Der! Det var noe litt bedre i hvert fall. Helps!
Nei, altså... Åh, jeg er så lei av å dø! Jeg er så lei av å dø av alle mine sånne eksplosjoner alle veien. Ja, ok. Vi får begynne på igjen her. Thank you for autosave. Jeg tror det er en tønne der som tok oss, jeg. Jeg tror rett og slett det er den tønne, men det er litt... Nå brenner det hvertfall ikke lenger. Spring imot granaten, det er bra. Ok. Nei! Og jeg trodde mitt team var mye lenger fremme der, men er det jo ikke. Jeg tenker at de går forbi enemies. De kan la en enemies bare stå igjen. Det er det som er så forbannet, så du må liksom sjekke alle sider selv. Sant? Det er det... Ja, du skulle liksom passe på her, men du la folk gå forbi deg, du. Den der tror jeg det skal eksplodere. Dette var et grusom plass å være. Ok. Skal vi nå rett og slett bare gå bort på den andre siden med en gang? Bare se om de klarer det, siden de surrer så mye. De beveger seg alle veier her. Der har vi en sånn tønne som kan drepe oss. Nå kom de frem. Ja, vi tar med oss det vi kan. Ikke hvor mye vi får bruke for den sniperen, men vi kan beholde den. Oh shit. Oh my god! Det var at han rusher meg også. Er det boss? Bossfight? Hvor vi fikk han? Akka? Jeg tror jeg skal ta oss og teste våpenet hans litt. Det så ganske fett ut. Det så ganske fett ut. Oi! Det var ikke meningen å skyte deg, men greit nok. Send traffic, actual. Good eyes on General Barkov. I say again, Barkov is moving to the helipad. Echo is approaching the furnace now, actual. Set your charges and move. Okay. Roger, Echo out. You heard him. Let's get it done. Okay, okay. Reach the furnace. The furnace is through here. Det er 1000 folk her nede. Let's go! Clear! What happened? Detonator's fucked. It's dead. I'll go in there. And do what? Ignite the furnace. You'll never get away in time. I know what I'm doing. Farah. Listen to me. No, you listen to me. Because of this poison, my people have known something worse than war. I did not come this far to turn back. I'm not asking you to turn back. I'm asking you to give me the order. I won't do that. Commander, please. I am not your CO. Then who is? Because someone needs to light this fire and someone needs to kill Barkov. And you can't do both. I've been an assignment my whole life. This? Is what I believe in. Give me the order. You are a freedom fighter, Alex. You're a born leader, Farah. Say the word.
Yes, ma'am. Ok, er det så veldig, veldig trygt da? Into the pipeline now. Set, Sergeant. No ROEs now, huh, Captain? Not at all. Starting with that sniper. Okay. More fighting. Pick me on. Jeg tror vi må komme oss lenger frem, altså. Det der går ikke. Nei, kom igjen. Jeg skal si de gir oss motstand her nå. Nei, akkurat når jeg tok ham med RPG-en. Akkurat når jeg tok ham med RPG-en. Er det mulig? Ok, en gang til. Det må ha vært hit. Det må ha vært hit. Så latterlig at han lever enda. Oh my god. Er det hardcore vi spiller her nå? Åh, den der sniperen. Jeg forstår ikke hvordan vi skal ta han ut. Nei! Åh, så irriterende. Jeg har null idé hvor den skal ta ut den sniperen, fordi at den står så idiotisk til. Hadde jeg hatt en sniper selv, så hadde det vært helt noe annet. Han har så lyst til å skyte meg. Jeg tror jeg fikk han. Nei. Han er ikke god å få tak i. Ja. Hvis jeg bare kommer opp her nå. Nei, ikke igjen. Jeg blir litt pissed på det der teamet mitt, altså. For de er så slow. Med en gang jeg kommer litt frem, så... Står de bare der? Ok, for det kommer en her også, tror jeg. Nå kommer de frem. Det er liksom det, hvis ikke jeg klærer 100%, så henger de igjen. Og så hvis han står bak meg da, så tar han meg. Oh my god. Jeg lurer på om sniper noen gang døde. Jeg lurer faktisk på om sniper noen gang døde.
Okay, let's move on. Checkpoint reach. Oh ja, hun gjemte seg, lulls! Stand by. I've got eyes on. Lull! Ok. Det... Vi får prøve å være litt mer forsiktige. Nå! You! There we go! I'm still here, Farah! You're a dead man! Tålte mye, da. I told you, Farah. For my family. This is for my family. This is for Hadir. Så hun kom seg rett som bord på helikopteret, også. Så han skal offre seg selv, han er da. Så ja, sånn så blir vi kvitt denne markeren. Veldig irriterende. Kanskje de har noe med den leggen som av og til kommer i cinematics? Who knows? Ok, nå smeller det her. Madrasa would approve. Where to? Orzekstan. Home. Da var det en fabrikk mindre. Tea? Yeah, well, I'm a long way from a proper pint. Russia disowned Barkov. Well, I didn't have much choice, did they? He's dead. You took a big bite out of that problem, John. For now. But left unchecked. It won't be. General Shepard pulled the files you asked for. What exactly is this about? A task force. We already have loose ends. Then I will tie them. I can fund assets, not outlaws. Enjoy the tea, then. Sakaev wants Barkov's throne. I almost buried him in Pripyat, with Macmillan. That was the father. This is the son, Victor. Lovely family. They're big fans of Hadir's. Well, that would explain why he's still alive. They're gonna get him out. They give me what I need. Okay. Sergeant Garrick. Kyle? They call him Gaz. He never said anything. John McTavish, SAS, sniper, demolitions, goes by Soap. Why? It's classified. There he is. Simon Riley. There's no picture. Never. Now the rest. That's neat to know. Unless we got a deal.
What are you calling this task force? 141. 141. All right. Var det slutten? Det ser ut som det var slutten, rett og slett, folkens. Da har vi fullført storyen på Call of Duty. Jeg vil egentlig bare si tusen takk til alle som har fulgt med på serien. Hvis dere er ny og ønsker å se, eller ikke har fulgt med, så kan dere se tidligere episoder. De ligger i spillelisten, link i beskrivelsen. Gjerne like videoen, gjerne abonner på kanalen hvis du er ny. Hvis du har noe dere lurer på, så ikke nøl med å skrive en kommentar i kommentarfeltet. Da tenker vi ta oss og avslutte denne episoden her. Jeg synes storyen til spillet var bra. Det er en av de bedre Call of Duty storyene jeg har spilt i hvert fall. Ganske kult. Det var gøy. Vi snakkes i en annen video, folkens. Ha det bra.